Jeg har jo Magnus i kilo til 10 kilos utstyr. Skulle bestilt et helikopter istedenfor. Har du ingen på klubben? Nei, vi har bare slettet. Da må vi hoppe ut i fallskjerm. Det er skjønt vær. Yes, Magnus på toppen på Austerrinnan for første gang. Yay! Ja, det er skjønt. Fint som faen. Magnus sin første svinger på Gullfjellet. Det er bra. Litt anpustende kjørt akkurat ned. Vi ser. Skrik om du slipper! Yeah! Han har satt på ski før. Der ligger han. Kjempa. Vi har en som ligger der nede som falt. Jeg rakk ikke filme fallet, men kult ser det ut. Ned der. Kom Bjørten her. Ja, det er bra ut. Og puste altså. Ja, det er flott. Mens han står der i knø, så kan vi jo se sporene våre der oppe. Ut med den siste snøen, se. Snart nede. Oi. Har du fått vannski? Ja. Det er bra. Ja. Og det er skikkelig påskefører her. Sånn, små surfet her. Dagens fotograf. Hvis vi ser godt bak oss der, så ser vi nedfarten på det. Hysterisk gøy.